We're back again. Let's get going. Borti hakket! Sånn! Ja, vil du ha ned hakket? Ja! Hvis det ikke helt nå, så... Det 26,5 i Newton-marken. Ja, men det går. Ja, for det 25 vi skal ha, egentlig. Putter vi den på den? Det går det. Kun det du tenkte å kutte den i? Sorry? Det var kun det hakket du tenkte? Nei, jeg må måle på det ut fra hakket nedpå. Ah, ok. Nå kan en liten snuing til etterpå. Ja. Men det greit. Smukt der da. Mm. Nesten. Hva som helst. Det var helt psyko. Det var veldig bra faktisk. Ja. Ja! Det er nice. Nå går vi ut og slår det andre. Jeg tenkte mye lå på en stokk. Look at that floor, y'all. Oh, yeah. Der fireplacen kommer til å være, det er jævla bra. Det er ånden. Ja. Raus! Yeah.
Bra luften rätt upp. Det är lite på fin sida men Daniel. Jo, alltså här är han också för det. Komma runt. Så. Det är två. Gud. Klar. Färdig. Klar. Färdig. Min helvete! Det är inte problem. Looking good. Looking deadly. Tungt att det står så lite. Well.